Hallo, Sondre fra Dating Mentality. I dag har jeg et par emner som jeg har lyst til å ta opp med dere, og det er dette med kropp og velferd. Jeg stilte meg selv spørsmål om hvorfor dette er viktig, og kom frem til det at sånn som du erfarer deg selv og din egen behandling av deg selv, det er sånn du også kommer til å erfare verden rundt deg. Så hvis du er vant med å ta vare på deg selv, så har du også evnen til å gjøre det samme for de andre, fordi du vet hva som fungerer for deg selv. Du kommer til å bidra automatisk med det, fordi at du erfarer det på en daglig basis i ditt eget liv. Og sånn som jeg ser det, så har vi også bare fått ett kjøretøy i denne verden, og det er den kroppen vi har akkurat nå. For min del så gjelder det å ta vare på den på best mulig måte, sånn at jeg kommer meg fra A til Å med overskudd. Altså at jeg har energien som trengs. Fordi vi alle er født med energien som babyer. Vi er alle født med evnen til å motta energi i overflod. Mens vi vokser opp, så lærer vi oss forskjellige teknikker for å distansere oss fra den naturlige ungdomskilden som ofte blir omtalt. Vi finner på unnskyldninger til hvorfor vi er slitne, hvorfor vi har mangel på energi. Som for eksempel at vi har skole, eller vi har lekser, eller vi har prøver, vi har viktige eksamener, vi har trening, vi har jobb, vi har forpliktelser, vi har avtaler, vi har krav, vi har forventninger, vi har familie, vi har venner. Altså alle disse tingene kan vi finne på forskjellige unnskyldninger til hvorfor vi har mangel på denne energien. Og det verste er at det er akseptert fra folk rundt oss, som igjen gjør at det er lettere for oss å bruke disse unnskyldningene til hvorfor vi har lite energi. Og desto oftere vi bruker disse unnskyldningene til hvorfor vi ikke har energi, desto mindre har vi muligheten til å ta inn mengden av energi også. Holdningen blir også til syvende og sist at sånn er bare livet. Og sannheten er jo egentlig bare at du har mistet energien på grunn av at du har distansert deg fra det som er naturlig programmert til å gjøre. Altså, hvis du ser på unger, så er de alltid nysgjerrige. De stiller 10 000 spørsmål til absolutt alt som skjer. De er kreative. De havner hele tiden i situasjoner hvor de er nødt til å finne en løsning. Så de holder alltid den delen av hjernen i gang som gjør at de er oppfinnsomme til å finne løsninger. Og måten de gjør det på, det er med en lek. Og når jeg sier lek, så mener jeg det at de tester forskjellige ting. Altså de finner på ting, så tester de om det er mulig å gjøre for å få resultatet, og ikke minst de gjennomfører. Når de gjennomfører, og de tester, og de gjennomfører og de tester, så er det uunngåelig at de får de resultatene de vil ha. Når det er snakk om mål og gjennomførelse, så har du noen gang satt deg et mål og gjennomført det. Du har oppnådd målet ditt. Men når du var ferdig med det, så hadde du ingen energi til å feire at du var ferdig. Altså du måtte ha en dag eller to for å lade opp batteriene, fordi du har virkelig satset 100% for å få til resultatet som du fikk. Hvorfor er det sånn at noen sliter rett og slett bare med å få de resultatene de var, og andre, de leker seg gjennom det. Altså, de jobber hardt. De jobber av og til hardere enn de andre, men likevel så har de faktisk energien til å feire når de kommer frem, og de har mer energi enn folk flest likevel. Hvorfor er det sånn? Jo, det jeg setter fokus på, det jeg vet fungerer, det er to ting. Tingen er, hvis du spiser skikkelig, hvis du spiser sånn som du er ment for å spise, så vil du automatisk ha en oksygenrik kropp.
Har du en oksygenrik kropp, så vil elektronene i kroppen automatisk bare bevege seg raskere. De vil ha evnen til å gjøre ting kjappere. De vil fjerne all sykdom og allergi, og de vil rett og slett bare tilføre deg en høyere standard av energi enn det som er vanlig den dag i dag. Og måten man kan gjøre det på, det er å spise riktig, som vi har stor fokus på det den dag i dag. Enkel tommelfillregel er spis 70% frukt og grønt, og resten kan du spise hva du vil. Det er også essensielt å vite at kroppen vår er ment for å ha en viss pH-verdi. Hvis du følger moderne kosthold, så vil du få en for sur kropp til at elektronene, oksygenene i kroppen din fungerer optimalt. Jeg liker å sammenligne det med at du fyller et badebasseng da, med gjørme i stedet for vann. Ja, du kan sette deg et mål om at du skal svømme 50 meter per dag i gjørme, men det er kanskje ikke like optimalt da, hvis du skal gjøre andre ting i tillegg. Det vil være mye mer krevende å svømme i gjørme enn det du vil i vann. Spiser du skikkelig, så vil du svømme i vann, og du vil ha energien etterpå til å gjennomføre andre oppgaver som du setter deg selv, rett og slett fordi at du sparer energien av å la være å svømme i gjørme. Vi har også mosjon eller trening og riktige treningsteknikker som gjør at du fjerner syre i kroppen. Fordi vi alle har hørt om gangspar, som igjen bare er et enkelt ord for melkesyre. Og melkesyre er jo igjen hva skal vi kalle det, en forsvarsmekanisme som gjør at du ikke setter deg i den situasjonen igjen hvor du yter utover det som kroppen er ment å gjøre. Men spiser du oksygenrik mat eller en pH-verdi som er optimal for kroppen, så vil du kunne yte mer enn det, som gjør at du ikke kommer til å få melkesyre. Og hvis du får det, så får du så lite av det at du kan gjennomføre det igjen og igjen og igjen. Det var det jeg hadde å dele med deg i dag. Og hvis du vil ha mer detaljer, så er det bare til å spørre. Vi har også egne kurs. Vi kommer til å ta det opp i flere kurs, hvis ikke alle. Så jeg vil bare takke for meg selv. Så snakkes vi. Ha det godt.